Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det 2. oktober, klokka er 7:30, og i dag så skal vi ta et fly som går til Reykjavik, og Reykjavik ligger da i Island. Så, men vi skal reise med naboen, og de står da og venter med bilen, så vi må egentlig bare kjappe oss. Så bare bli med oss på den fantastiske høstferien. Kom igjen. Ok, folkens, så nå er vi på Gardermoen, og skal nå inn til gaten og ta flyet til Reykjavik. Er du klar, Julius? Nå er du klar. Ja. Er det? Ok, folkens, så da har vi kommet fram til Island. Flyturen tok sånn 2 timer og... 3 kvarter. 3 kvarter, ja. Så, nå skal vi bare komme inn og få hente bagasjen og sånn. Og så skal vi rett til Blue Lagoon, som er et sånt der... Hotel. Nei, det er ikke et hotel. Du liksom bader i en sånn kilde, da. Kildevann, tror jeg. Så, det gleder jeg meg til. Så, følg med videre. Ok, folkens, så da har vi endelig kommet oss til hotellet. Så, men vi har akkurat da vært på den Blue Lagoon, og det var helt fantastisk. Greia var at det var sånne varme kilder, så vannet var sånn der 38-40 grader. Og alt var liksom varmet opp av naturen da. Så det var veldig gøy, og vi prøvde også ut noen sånne der masker, så at huden din skulle bli litt sånn mykere og sånn. Og jeg merker jeg har litt sånn babyhud nå. Uansett, vi er fornøyde med rommet vårt. Dere kan se utsikten her. Og nå så skal vi ned i byen sammen med de vi er på reise med, og vi skal få spist litt middag. Bare bli med. Ha det.
Ok, folkens, så da var det en ny dag her i Reykjavik i Island. I går kveld så spiste vi middag på en restaurant som het Islenski Barin eller noe. Og det var sykt god burger. Uansett, nå er klokka snart 9:30. Vi skal spise frokost fordi frokosten her slutter klokka 10. Og i dag så skal vi egentlig bare gå litt rundt i byen. Så det blir veldig bra. Nå må jeg ned og spise frokost. Så, kom igjen, bare bli med meg. Ok, folkens, så i dag har vi bare surret litt rundt i byen, gått litt frem og tilbake, spist litt, kost oss. Og nå så skal vi spise middag. Nå skal vi spise middag, og vi vet ikke om vi drar rundt i byen eller om vi blir på hotellet, men uansett så blir det godt med enda mer mat. Hva sier dere, folkens? En pavia. Oh yeah. Ok, så nå tar vi heisen. Ok, folkens, så da var det en ny dag, og i dag så skal vi oppleve Island, og vi skal på sightseeing. Nå så skal vi ned og spise frokost. Vi skulle vært der for 22 minutter siden, men så går det. Men vi skal bare kjapt ned og få oss litt mat før vi skal ut på en 7 timers sightseeing her i Island, som ble kalt Golden Circle. Golden Circle. Ok, så jeg fikk jo aldri presentert damen min ordentlig her, men hvem er du? Jeg heter August, og er naboen til Herman. Ærlig. Yes. Så greit, i dag så skal vi da ta sånn her sightseeing her i Island. Hva tenker du om det? Nei, det blir dritkult, jeg har sett vulkaner og litt sånn støff, og ja. Det blir sykt heftig. Det blir kult, vet du. Ma, hvor befinner vi oss nå igjen? Du, akkurat nå ser vi på tingvilddyr. Det er europeiske og amerikanske jordplantene, eller kontinentalt og sånn, vet du? Ja. Ok, så nå har vi kommet til noen varme kilder her, og du ser her, hvis du greier å se det, så ser du at bakken den ryker. Ok, folkens, så da er vi ferdig med denne 7-8 timers bussturen. Hva synes dere, gutta?
Jævlig kult og jævlig slitsomt. Helt død. Yes. Ha det bra. Ha det. Vi snakkes etterpå. Folkens, så da er det siste morgen her i Island, eller Reykjavik. Og nå så skal vi ned og spise frokost før vi drar til flyplassen og drar hjem til Oslo. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? My love it grows. Got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're deep to deep, you and I, we got history, yeah. I dag så skal vi ta, hva skal vi ta? Whisper challenge. Oh yeah. Murdoch is the craziest. Greatest. Rapist!